Er vi i gang? Er vi i gang? Ja. Hva faen er snurret meg? Ok, skal jeg bare gi litt kontekst? I en intro, du. Fett, jeg gidder å sitte og holde inn her hele tiden, da. Nei, nå er du som kom for sent. Ja, nå er du som kom for sent. Du kunne sitte her ved de kongestolene. Det var faren din som kom for tidlig, egentlig. Sånn er det når du bruker lang tid på å komme, Boris. Det var faren din som kom for tidlig, ja. Ja, jeg som kommer litt tidligere, jeg får goodwill. Jeg kan egentlig feste min mikk i drinken, fordi jeg kommer til å egentlig bare... Ja, du kan drikke så mye, ja. Ja. For det har gjort det hele dag, vet du. Ja, drikke siden jeg stod opp. Du drukker mest, du. Ja, ja, basically drikke siden jeg stod opp, ja. Ja. Så sitter jeg med flaska som at det er som de han driver med. Har du med cubes da, Skar? Hæ? Har du med cubes? Nei, jeg har faktisk ikke drikket mest til oss. Men jeg har jo best, jeg har mer stamina enn de andre da, for vi sitter jo bare tre stykker her. Snorre har gledet seg klærne og hoppet i bassenet. David er ikke i content-humør. David er ikke i content-humør, ass. Det er andre så... dagen på rad nå, til klokka er bikket 8, så er ikke David i content-humør, ass. Rip ass, bro. David! Hvor er han nå? Driver han og snapper på bakgrunnen, eller? Han sa han skulle ta seg en kvile, så han var ikke i humør. Men det er fair det. Enkelte er skrudd på hele tiden, enkelte liker å vilse seg litt. Noen går de ekstra mile, andre går halvmilen. Ja. Så vi lager bier. Vi... Oi, Jeffrey Dahmer er våkna. Først spiller ræva i og peller på podden da. Sett deg ned og slå deg ned litt, Snorre. Jeffrey! Ja, vi er i gang, vi. Ja. Nei, men jeg synes det har vært en fin første dag, ass. Jesus. Ja, fy faen. Det koster kreft, ass. Vi blir toppet av den sola, så helvete. Ja. Husk å smøre seg. Hashtag kreftforeninga. Ja. Vi gjør jo den Italia-turen her for en god sak, egentlig. Det er ikke for vår egen nytelse. Nei. Altså, det handler jo virkelig ikke om at vi har lyst til å drikke og... Så med den Bergens-turen også. Det var ingenting med å få renvaska rykte og... Til en Oscar, nei? Det var... Nei. Det var ingenting med hva jeg ville eller tenkte, eller... Det var kun... Kun med tanke på dette med hudkreft, solkrem, husk å smøre seg. Folk flest, det er så slett, det er bare, ja, veldedighet, det er det vi driver med. Oskar samlet cash for hudkreft, han gikk i kreftforeninga. Jeg tror egentlig aldri jeg har gjort noe kun for meg selv. Nei, det er jo for at gjølle jeg er 50%, da. Det er så bæs, det. Det er veldedighet at vi har tatt med deg også, da, bare støv bandet over. Ja. Hva er egentlig jeg contributer med her? Hva er jeg bidrar med? Jeg har tatt deg med for å opprettholde. Det er bare et pent fjes. Du drar klikk. Ja. Jeg drar den andre halvparten som dere ikke drar. Ja, hvis... Ja, damene, ja. Fy faen. Som av dem er så stor fan av meg. Ja. Det er ikke bare de som er store, men... Jeg har murret litt i dag, da. Ja, det har knurret. Det er funny, ass. Det har vært... Du kunne jo dra oss gjennom dagen i dag. Ja, hva har det begynt med? Vi begynte jo... Ja, vi hadde jo frokost ganske sent da, klokka 11. Men alle her i Gjølle og jeg begynte å løpe, vi. Ja. Men alle var liksom på... Det er så jævlig fucka, fordi alle er bare på telefonene fra de står opp. Ikke alle, ja. Du og David særlig. Ja. Ja, det er du og David, det er dere som kjenner kanskje. Kjenner penger på Snap, vet du. Men vi var på marked og handlet jo hele butikken der. Tømte de for ja, Red Bull, energidrikk, vin, øl. Vodka er det meste. Ja. Og vi er faen meg nesten... ok, da, det er jævla billigere da. Jeg trodde det skulle komme på 10K, ja. Fordi hun dama i kassa sto der, bokstavlig talt, og skanna i 20 minutter. Ja, det de, var legit 20-25. Det var så mye folk bak der, altså. Det var et 17. mai-tog med krøy. Ja, det var det. Og de begynte å bli grinnatt. Og så sånn der, mot slutten da, etter de har skanna i 20 minutter, så begynte de sånn der... Nå bytter vi. Men det jeg finner ut da... Det var for sent, vet du. Nå har jeg vært der i en dag, og... Det å håndtere, fordi italiensk temperament, hvis du, de er jævlig hardt ut, men de er så små. Ja, de er jo E14, ja. Ja, så hvis du møter hardt mot hardt, altså sånn går hardere ut, det var en italiener som dilte inn i meg, og så bare gjorde jeg rett sånn med en gang på sekundene. Ja. Og da er det liksom sånn, ok, sorry, liksom. Hvis ikke du responderer med hardt, da, så backer de ut, men så fort du responderer med hardt, så knekker de sammen som en klappstol. Men hva er det som vittnet til deg at det har skjedd, Oskar? Nei, det var jo... Jeg tror kanskje Gjølle så det. Gjølle, du bekrefter. Jo, han nikker bak kamera nå. Han nikker bak kamera. Det er faen ikke rart at de er kort, altså, når de faen ikke åpner middagsserveringen for 7. Nei, vi skulle jo bestille vin og mat. Øl og drikke og mat og alt sammen, og så
klokka var 18.40, og så sier han, nå er vi åpne, vi serverer så vidt drikke her, og det er kun vin. Dude! Ja. Come on! Vi har dratt til Italia for å spise mat. Vi skal børste. Hva skjer her da? Nei, vi... Dere startet poddet dere? Ja, vi sitter med meg faen meg naken i bakgrunnen. Det er cancelled, vet du. Nei, vi blødde det. Problemet at du dekker. Det er ikke så mye å blødde da. Med Keino i bakgrunnen, liksom. Det er en par pikseler. Ja, du har ikke... Det er en par pikseler, vet du. Det er utstyr akkurat, så... Det er ikke Mr. Eiffel i bakgrunnen her, det er jo mer som... Skjevetårn i pizza. Det er jo ganske stor det også, da. Det er en par pikseler, for jeg dekker det lille skruven din. Ja, det er en veldig liten redigeringsjobb, det, Snorre. Men en kjapp ting bare der kabelen går inn i mikken, pass på at ikke den blir beveget på. Men Kiss, det er du som har carryet drikken i dag, eller? Nei, kjeft. Vet du hva? Det er jo du som har drikket mest, da. Ja, ja. Og i veien. Snorre er bare for at øynene gjør skru kryss, så det er ikke automatikk at han gjør drikke mer. Jeg er chilleren. Ja. Jeg er chilleren. Det er når jeg skal bli støgg. Du bare chiller den og drikker mye, mens Baris, du er en ganske liten mann. Jeg skjønner ikke egentlig hvordan du klarer å tåle så mye. Liten mann. Det er ikke mye alt. Bare fordi han blir kissig. Nei, men han er kanskje 1,74-73. Og ganske tynn. Altså sånn, hvordan klarer du å... Det er som en liten lemmer, altså. Short-shamer, du. Hva da? Slett-shamer? Hva er det med lav, da? Ja, det er enda verre. Nei, jeg bare sier, hvordan klarer du å håndtere så mye alkohol som du tar inn? Fordi du fremstår ikke akkurat så full for meg. Og det er mitt inntrykk, og det er på en måte min personlige mening, og den må jeg få lov til å ha. Det har ikke mye rutine å gjøre, Oskar. Hæ? Det har ikke mye rutine å gjøre, sant? Ja, Snorre, vi startet tidlig, og vi voucher jo, for det var liksom sånn her. Ja, nå er vi på tur. Da skal vi skjenke. Du blir i fundament, liksom. Nei, men jeg føler jeg må dra Lasse, og det er så deilig å ha Snorre på tur, da. Fordi han drar han også. Så når jeg er litt ned... Snorre er litt ned. Snorre drar jo motsatt retning, da. Når du er på restaurant med en dame og spiser, og så er det sånn... Du sitter og nipper, og du prøver å ikke drikke. Skål da, skål sånn, da. Kom igjen, du vil ikke drikke alt for fort. Si skål hvert tredje minutt. Ja. Det er akkurat sånn med maten, du vil bare sånn, faen, altså, du holder på å dabbe, du vil spise og spise og spise, men du må bare være fisefin på det. Akkurat sånn, du puster tenner også, men dame, så er det sånn, det er konkurranse. Det blir sånn, du kan ikke gi deg før den andre, du kan ikke være ferdig før den andre. Nei, du kan ikke puste minst, nei. Nei, så det er det samme med drikking, du kan ikke drikke ferdig før den andre, du kan ikke spise ferdig før den andre, du kan ikke puste tenner før den andre. Og hvis du skal være grisete, da, Snorre, så kan du ikke komme for den andre heller, på en måte. Nei, men, ja, men, jeg, det kommer an på... Man kan komme... Du skal aldri være først. Nei, man skal aldri være først, Oskar. Jo, man kan være jo. Først. Det kommer an på hvordan man player det. Jeg spør sånn... Hvis man er sånn... Kjemmer på hvor man kommer først. Du har pusset i 3 minutter, så er det sånn... Skal du pusse ara tennene? Ja. Og så setter du bare i skåla, liksom. Sånn, okay. Du sitter ikke og spiser fat etter sånn, at du har spist det på, eller? Eller du puster i 3 minutter, og så damen bare begynner å se stygt på deg. Bare sånn, det er jo pappa, ass. Å, det var din, ja. Det var din. Her har du. Nei, men jeg kommer alltid først. Det er statement. Ja. Jeg kommer sist da. Først og sist. Ja. Det her er content. Vi kommer ikke etterpå deg. Vi er rett tilbake i... Vi klarte faen ikke 5 minutter, ass. Nei, det var rett, men hvem var det som snakket om den der challengen, drikke-challenge, dansk waterboarding? Dansk waterboarding? Det burde vi teste i morgen. Det er, ja, André snakket om det, at det er den drikkeutfordringen vi fikk her nede, da, som er, du tar en shot, nei, du går under vann, holder pusten i 45 sekunder, og så tar du en shot, og så går du ned igjen og holder pusten i 45 sekunder, til du har tatt 8 shots. Det tror jeg ikke jeg har prestert på, ass. Nei, aldri i verden. Når du står og puster ned i 45 minutter, tar en shot, 45 sekunder, 40 shot. Det er lukket totalt 6 minutter med dukking. Ja, et bett. Ok, kom igjen da. Men du får jo puste, da. Tess. 1000 kroner, på at du klarer det? Ja. Ja, du skal ikke opp og... Du skal ta en shot. Og så rett ned igjen. Hei, Baris, jeg liker at du er sånn... Du er sånn liksom rik krypto, du, og så er det sånn... Hører jeg deg i bakgrunnen her sånn, men det er 50 spenn! Men det er 75! Han begynner å vedde det som faen ikke har kjøpt engang! Nå har jeg betta 50! Hva har du med deg? Nå har jeg betta mindre i 500! Ok, 500 da! Det var 500, han kanskje tok av seg t-skjortet kjappest. Det er jo nada sekunden for å finne... 500 er min bet! Ja. Du betta 50 i går? Ja, men så ble jeg... Han tappte... Ja!
Ja, ja, ja. Hæ? Nei, nei, nei. Jo, du gjorde det. Ja, greit, skal jeg dra vipsen da? Ja, du tappte jo. Du ble så jævlig, du ble så jævlig sur når du tappte den der betten med kofferten, den som fikk kofferten sist på rullebandet. Ja, det var fordi... Må du betale øl, og hva faen? Da skal vi ikke ha så mye øl. Ikke så mye øl. Fordi da skulle siste, den som fikk bagasjen til sist, skulle kjøpe en runde. Ja. Du oppa de gutta, og så bare, hvor mange gutter har vi? Ok, vi er seks gutter, men det er bare fire som lager content. Altså, det blir bare fire. Fire øl. Fire øl. Fire øl. Det er bullshit. Fire øl. Det er bullshit. Det er bullshit. Jeg skjønner bare som park. Det største er ikke der, gutt. Bare som parkeringsbot på 600 kroner. Klikker vinkel. Det er content, da. Jeg har aldri sett så mye temperament i en mann som når du fikk en parkeringsposisjon. Og så er det sånn, han bruker penger! Da er det at du gir det til staten! Ja, men Chris, vitser jeg 1800 redd barna du nå, det suger jo. Ja, jeg gikk 50 000 hulker. Det er jo en bra organisasjon. Men fuckings Oslo kommune, du vet, han parkeringsvakta, han pelker ræv. Og gir spenn til staten, hater jeg, ass. Ja. Det er derfor du får alt betalingen svart, eller? Nei, jeg vurderer å bare flytte til Dubai, ass. Snurre blir betalt i Breezer. Det er mindre på challenges og sånn. Skal vi gi penger til Støre, og så skal han... Skal vi gamle på podden? Nei, ikke noe. Nei. Nei. Nei, jeg er faen, ass. Men sånn, hvor populært blir det, da? Ja, meg og Henke, da. 10 000 kroner med å ta av telefonen først. Vi blir jo uvenner, da. Ja, vi klinker av flere tingene litt, da. Det er jo 17 måltid, liksom. 17 måltid? Ja. Det, nei, ikke her. Nei, men det er jo bare da, man... Jeg skjønner greia, da blir det liksom... Men boys... Da varer det lenger da. Er fem gjør, ok, fer. Signifikant sum. Jeg snakker den. Men dere, hva så gjør vi det i frokosten? Må vi vipse for den, eller var det en sånn unntakstilfelle? Jo, bare sånn... Ja, så greia er... Greia er... Som hører om det vi... Ja, for greia er nede på turen der at Gjølle og jeg peier jo for opphold og reise, og middager og aktiviteter. Overnatting. Overnatting. Og middager, det er det måltidet vi betaler for, men ikke frokoster. Og lunsj. Og ikke lunsj, eller frokost, eller kveldsmat. Så i går, når vi kom ut, så skulle gutta liksom sånn pushe det og finne fucking smutthull. Så er det sånn, ja, hvis jeg kjøper nok middag, tatt det dekker frokost og lunsj i morgen. Så du kjøpte jo 70 nuggets. Ja, men Oskar, det der, det er jo helt på høl i huet. I dag var det aktivitet. Hvor vi skulle bare løpe rundt og vi skulle finne uniform. Jeg var på lag med David Moker og vi skulle finne uniform. Og dere kjøpte uniform til 5K? Nei, mer. Vi kjøpte uniform til 7000 kroner. Ja, 7000. Ja, det betyr at og da er det sånn, å, ja, men, jeg har bare brukt 1,5. Så jeg og Henke har jo egentlig til gode 6,5 da. Og det skal vel du ha, tenker jeg. Ja, ja. Det skal vi ha. I vips. Skal det i vips. Ja. Men han skal ha det på rødt. Det skal skatte det, ass. Cash kontant, eller eventuelt rødt. Du vil ha det på Binance? Skal jeg på rødt, skal jeg ha 6. Du vil ha det. Skal på 4. Jeg skal ha det på Binance. Du skal betale 30 stykker på at de klikker på linken til Boris. Det er det du skal gjøre. Ja. Jeg skal ha det i ETH, eventuelt Tether, da er jeg på en annen wallet. Du har ikke vurdert oss å lage en 4-sang, da? Ikke snakke om 4, da. Nei. Nei. Det er en klinkbørs, ass. Men en bitcoin-sang. De driver og klikker... Ja. Jeg liker ikke 4. Fordi... Ja, det er med homsa. Fyre i hotell. Jeg hater det. Åja. Ikke sagt det var en fyre, ja. Nei, jeg liker ikke det. Men, nei, det var interessante observasjoner å gjøre seg, ja. Det tror jeg vi finner, ass. David! Du, det er en konkurranse i dag. Konkurranse. Det ble lett i sinne, ass. Det var også vært fortjent av dem som vann vinnerlaget. Det, jeg skjønner godt at de vant. Det er ikke å forstå. Jeg sa undervis, og jeg... Null forståelse jeg har fått David og Snorre kunne vært i gang med det. Men helt ærlig, den pizzaen vi spiste i stad... Tynn, ass. Det var jo ikke pizza, det var focaccia. Ja, men helt ærlig, er ikke det amerikansk pizza? Fordi italiensk pizza er jo faen meg tynnere enn det. Jo, ja, men det er bare de selv i livjakkes. Det var ikke pizza, det var focaccia. Null! Klapp bare. Ok. Oskar, det var ikke pizza. De sa til og med oss, det var ikke pizza. Det var focaccia. Nei. Jo, det var focaccia. Focaccia er jo uten tom. Dessuten, hvis du serverer spekerskinke... Der er focaccia, man! Fordi jeg og David... Hvis du serverer spekerskinke, drit å ha så mye fett på skinka. Ja, det er enig. Fordi det er ingen som liker det. Jeg liker når de har litt fett på skinka. Ja, hello. Det liker ikke du, kalorier inne og kalorier ut. Nei, fordi du sitter jo bare og tøgger på kjøtt som ikke bruker han til noe som helst, da gjør jeg tøgg på.
Jeg har ikke når det er fett på kjenka. Jeg skulle likt å se deg sitte på BA3, Oskar. Det er kun til overs. Ah, ok, det gjør jeg ikke da. Vet du hva jeg sa? Jeg sa sånn, jeg fikk en, du vet, sånn skinny bitch, som er sånn gul boks, som heter skinny bitch. Det er ja, drinkene. Ja, den boksen. Så kom den ut og ga meg sånn da, så sa jeg sånn, ja, nei, men det passer bra da, fordi jeg elsker skinny bitches. Oi. Og så sa jeg sånn, det kan du ikke si. Den blir cancelet. Og så var det ikke greit da, og så sa jeg sånn, jeg mener bare boksen. Jeg mener bare boksen. Det er derfor du alltid ser Oscar med en skinny bitch i baklomma. Ja. I love those skinny bitches. Ja, the fat bitches. Nei, men de smaker veldig godt. Altså, sånn, de har den der naturlige aromaen som du vil ha. En av dem helt annen smak på seg. 100%. De smaker ikke kebab. De er så lett å bære rundt på. Men det må ikke være for skinny. Du må bare ta dem hvor som helst, når som helst. Ja. Så kom og se på meg, skinny. Portable. De er veldig portable, og de er liksom lettere om å gjøre da. Det må ikke være for skinny bitch, eller altså. Mekk med skjenk. Det står to der. Mes. Jeg liker at så fort gutter er liksom med to ene trener på, så er det sånn, da Gjøll er slaven, liksom. Mekk med skjenk da, Gjøll! Gjølbert. Gjøll er far. Jeg savner da Oscar blir sint, ja. Ja, men jeg kommer nok til å bli sinnet etterpå, fordi jeg... Oscar var sånn, hold kjeft da! Gjesten snakker! Om det samme for tredje gang. Da holder du kjefsåret. Hva er dine råd til unge menn? Nei! Hva er dine råd til unge menn i dag? Åh, faen. Sorry! Hold kjeft! Når vi er i Roma, når vi skal til Roma etter at vi har vært her. Vi skal være her i cirka tre dager til, to dager til. Og så drar vi til Roma. Og der kan vi få med noen locals, noen lokale nordmenn. Men du vet ikke hva de gjorde med meg når jeg leste kommentarfeltet i de der... Altså i de, grep! Kunne satt ut isbiter også? Ah, oh, you're the man, ass. Strong message! Men jo... I will sacrifice my own life for Pakistan! Når jeg så kommentarfeltet på når jeg ble sinnet... Famen har gått til hodet på Oscar, ass. Nå har han mistet det. Nå har han mistet bakkontakten. Ja. Nei, nå er det bare å gi opp. Det var punktum for Oscar. Det var det for ham. Så... Jeg tenkte det er greit å trappe litt ned, ass. Men nå skal jeg vel si at du er over- eller underrated? Underrated. Ja, no joke. Underrated, du! Ingen i Norge som er med i følgeren, da. Ja, men jeg kødder ikke. Du burde gjøre enda mer. Nei, men tenk bare om... Jeg tror vi kommer til å legge ut mer på YouTube, mer på Snap. Ja, du kommer til, ja. Ja, mer på TikTok, mer... Altså, mer på alle kanaler, i tillegg til at det kommer fremover, da, så kommer det, ja, Forræder kommer VGTV-programmer, det kommer mer Kontoret Plus, det kommer produkter, det kommer... Ja, nå snakker vi om per dags dato. Ja, per dags dato. Nei, men ikke sånn der hvor området legger den mest, men sånn der... Kvalitetsting. Utifra den responsen du får, føler du at det er at du er da overrated eller underrated? Underrated, fordi jeg kan levere mer. Du vet at Oscar mener han er underrated sett fra et verdensomfattende perspektiv. Nei, Norge. I Kina så er han underrated. Jeg tror jeg kan levere bedre på flere plattformer. Ok, Oscar, et ærlig spørsmål nå. Ja, 100%. Nei, ikke om du tror du kan levere bedre. Nei, det er ikke jeg. Men om du tror folk gir deg for lite oppmerksomhet i forhold til det du fortjener. Altså, er det oppfølgespørsmål her, noe som jeg er ganske gira på å svare på? Om de gir meg for mye... Nei, det synes jeg er fair. Fordi jeg synes aldri at jeg får til... Åh, fy faen. Ok, så input, jeg føler meg som min far, bestiller is. Men, fair konvertering. Ja, jeg synes det er fair konvertering, fordi man fortjener alltid det man får. Ok. Ja. Så hvis ikke jeg får bra nok, så er det noe... Det er det jeg fortjener. Når jeg ble bandet på TikTok nå, så er det fortjent. Nei, det synes jeg ikke er fortjent. Så barn med beinkreft? Det er ikke fortjent. Men sånn visningsmessig... Hva faen samlesken var, da? Du fortjener det for. Ok, Oscar, det spørsmålet er, da. Nå har du bygd deg på en skjebra i Norge her. Greit. Ja. Føler du, for nå er jo en av de største, føler du at du er litt for stor for Norge? Nei. Nei, jeg føler at jeg ikke bruker Norge bra nok, kanskje. Får du pult mer på grunn av famen? Nei, jeg føler at det... Hva er det? Skal du ha tatt på deg? Det var nokert. Skal du ha det i januar, da? Jeg bare hyr! Ja. Nei, altså sånn... Jeg... Helt ærlig om det med sånn dame på byen, jeg har blitt faen meg paranoid, ass. Jeg kan ikke få en drink av en jente uten at jeg er sånn, du har faen meg puttet noen.
Og det sier jeg til de, den der æren, jeg sier takk en slurk av den. Ja, det er vittig til du sier det. Ja. Du sier det. Snorre får det motsatt. Ja, men jeg gjør det. De sier det, de sier det til Snorre også. Ja, du er vant til å høre det. Du er på motsatt enda av... Ja, jeg går ut og... Jeg bruker å si... Snorre bare, er det du som bruker å si det? Jeg sier jo tvi-tvi, for å håpe de her er dopene da. Ah, det var... Skål! Kjøk da, Snorre! Ja, skål. Håper det er noe inn. Ok, skål, boys. Takk for en fin tur. Sånn da. Ja. Men jeg føler vi er på en god greie, ass. Ja, enig. Content-toget. Når jeg er på byen, er det sånn for dere også, men på byen for meg nå, så kommer det folk bort hele tiden og skal kjøpe, drikke og spandere. Og få meg til å chugge da. Jeg må chugge, det kommer en pris. Ja, men da har jeg spurt om å dra kort, ass. Ja, jeg blir spurt om å chugge øl. Jeg har fått med drinks her, ass. Du får jo ikke en pøkk, da. Nå bare jeg får jeg jo dra hele tiden. Du får jo ikke. Jeg må bare betale for å ta en chugge med noen jakkis. Ja, men... Jeg regner min fem, liksom, på en kveld. Du må vette penger på chugging, og jeg skal love deg, jeg har aldri tapt den eneste øl-chugging-konkurranse. Fra halvtegras. Nei, men du vinner faen meg hver gang. Ja, så de som hører på kan gjerne komme og utfordre meg, men da, ikke kom og så spør om jeg skal kjøpe øl. Bare kom med ølen ferdig. Jeg gir ikke å bli med mitt barn med deg. Og så kan vi vedde 500 kroner hver gang. Da må jeg stille seg bak til. Ja, du kan jo sette et sånt, vet du hva, jeg chugger egentlig ikke på byen. Hvis jeg skal gjøre det, så er det 500 kroner. For det er basically det jeg sier. Allerede. Men det sitter langt inn og setter seg ned og tar den lille samtalen der også. Ja, kanskje det. Men i dag? Nå skulle jeg ha sigar, ass, fuck. Ja. Eller? Sigar. Gilbert. Hvor er David? Faen, det er myggen, ass. Men er da... Okay. Så langt, boys, tror jeg er veldig bra. Ja. Jeg tror det er veldig bra. Ja, enig. Sånn overall forhold til hva... Men er David i content-humor, ikke? Tenker bare ut. Det er bedre kanskje at du leser opp, egentlig. Ok, ja. Er du sikker på det? Men synes jeg er kamera. Jeg synes det er funnig når du leser opp oss. Hvis dere bare prater, kan jeg forstå. Emil synes jeg er kamera. Ja. Ja, ja. Kan du ikke bare komme med spørsmål, da? Det er kuttet her. Hæ? Det kutter. Gjølle og Snorre chugger på podden. Gjølle og chugger Snorre på podden. Ja, jeg chugger da. Gjølle og chugger Snorre på podden. Fordi så fulgte nøye med på hva jeg sa, så jeg aldri tapt en ølchugging-konkurranse fra halvliter glass. Det gjorde du, på kontoret der. Jeg sa det. Fra 0,4 glass. Du tappte jo mot han Torbjørn på kontoret live, da. Nei, men fra... Loki? Fra flasker, så tapper jeg. Fra flasker så har jeg tapt flere ganger. Det skal jeg ærlig innrømme. Fra flasker 06 og 05 glass, da taper jeg. Men 04 Hansa glass, der taper jeg. Men 07, det... Det er rare L i så fall. Og spilsen... Da har jeg tatt en gang, og det var i dyreparken i Kristiansand. Og da var jeg... Faen meg påvirket. Da var jeg ikke... Du skulle ikke snakke av det. Det var den ene gangen. Ikke snakk til meg etter at jeg har møtt apekatter. Jeg husker når du tappte på 4 i Hemsedal mot 07, ass. Det var jævlig funnig. Nei, du tok en L der, ass. Det var brist. Nei, du tok faktisk en L i Hemsedal, ass. Brist i backbone. Kan vi ta en prat? Det er ikke det spørsmålet her. Hvem har best riss i utlandet? Gjølle spør... Det er spørsmålet. Nei, de hører det godt. Ok. Hvem som har best riss i utlandet? Ja. Ja, nå sitter vi tre her, da, som skjedde som vi har 46,5 kroner og sånn, da. Og så er en som ser bra ut. Vi ser ut som en trailerpark. Det ser ikke så bra ut. Hæ? Han? Ja, du sitter med skjeds. Jeg vet ikke, Baris. Vi er tre... Kanskje Henke, eventuelt kanskje Henke, ass. Men det er ikke bare en som ser best ut, det er jo en som klarer å snakke. Ja, det er best checking. Ja, men... Det skal jeg si! Det skal jeg si! Lukk av en trail nå, litt av ball, eller... Det skal jeg faen meg si. Snorre tror jeg er en jævel på risse. Problemet er at han har jo fagbrev i muring. Så han blir også... Han går rundt som en skjev polak på byen, sant? Ja. Så har han ikke vært fra, borte fra det, skjedd borte fra det, så tror jeg egentlig du har begynt, sorry. Du er veldig møtekommende og... Nei, du må prate i mikken. Skjev polak, hva faen mener du med egentlig? Så du tror Snorre er best risk, men han drikker for mye, liksom? Nei, han er motsatt. Han drikker for mye, så han går på veggen igjen. Så han klarer ikke å dramme seg igjen. Men jeg har vært med Snorre... Han har jævlig rar riss. I Norge, han har mad riss. Men jeg har vært en vinternatt ute da. Jeg er litt mer sinnet med damer, ja. Mitt tips er bare å se... Ja, og jeg klasker før jeg... Nei, jeg er ikke sinnet på den måten. Altså, du skal huske hva jeg sa til deg, og det gjelder kanskje spesielt baris. Det må du ta til deg. Det må du. Se på damer som kompiser. Nei.
Jo, har du ikke snakket med Dagnes? Og mener legit kompiser. Som om det er kompiser, liksom. Jeg bare synes det er lite interessant. De har ikke noe kom, ass. Nei, men det, da gjør dere noe feil, men dere får kose dere. Du får deg ikke til å komme? Nei. Nei, det er et problem noen har det også. Var hyggelig og grei og kul, liksom. Ja, men det, etter du sa det, begynne å behandle de som gutta, så har jeg bare gjort det, så er det på en måte kommet litt mer effortless, da. Ikke at jeg orker ikke å prate om... Jeg synes bare det ordet Riz er kleint nå. Ja, jeg er litt enig. Og når du sa til sånn... Åh, hva faen, det var så kleint. Når du sa til Aftenposten-journalisten... Fordi jeg hadde kødda på kontoret sånn, nei, når man er edre på byen, så har man kirurgisk Riz. Fordi man har kontroll på alt man sier. Så sa du til han journalisten sånn, ja, Oscar er kirurgisk Riz, mener han. Dr. Rizzolin. Ja, min faen, kirurgen. Ja, min faen, så kleint. Oscar var jeg. Oscar mangler selv innsikt. Ja. Oscar står og bare, faen, jeg sa det, ass. Sorry. Du sa ikke det? Jeg sa til Aftenposten, Oskar mangler selvinsikt. Han skulle ha en kirurgisk quiz. Ja, og så det. Fikk jeg angst med en gang etter han sa det. Men, sorry, bare. Faen, jeg tror jeg tjokk, ass. Men Riz, det er et utgående... Det er et støkt ord. Jeg hater det. Det er cringe. Det er cringe. Ja. Og det er cringe å snakke om å dra damer i utgangspunktet. Det som å si ja. Jeg synes det er finere å si bearbeid, da. Ja. Nei, men sånn, når Riz ikke kom inn, så følte jeg ting. Men Henke er også underrated Riz. Hva sa dere? Kurtisere. Kurtisere, sier Gjelle. Gjelle er Anna Dame. Ja, men... Gjelle får med seg det. Gjelle har dame nå. Nei, Gjelle per dags dato har dame. Hæ? Gjelle i morgen, og ikke dame. Når vi spilte inn i potten her, så hadde Gjelle dame i hvert fall. Ja, Gjelle har veldig bra dame, så... Gjølle er... Henke, no disrespecter dere, altså Gjølle er innenfor the long run. Gjølle sin dame også er jævla nydelig. Ja, faktisk det. Loke, jeg så sist. Ja. Takk. Skal damme deg... Men jeg vurderer å bare få en sånn der... En sånn halv... Altså bare date noen, så jeg kan være på triple date med dere. For det er lett å være på triple date, skjønner du hva jeg mener? Vi var på triple date en gang. Kan ikke være lettis? Jo. Du kan jo bare ta med noen, da. Hvor var du på middag nå forleden? Du kan jo ta med noen derfra. Du har jo tre der. Hva spiste han? El Camino, mener du? Du Loki hadde med tre damer der, da. Hvor var det? Mener du på... Nei, Jølle, jeg spiste jo på Savann. Nei. Eller? Ola Solbakken skårte nettopp 1-0 til Norge mot Kypros. Ja, samme faen. Daily! Hva er dere følger med fotball, da? Solbakken pisset hardt, ass, for Mjellus, back in the days. Er det fotballkamp nå? Etter 1995... Skottland leder også 1-0 mot Georgia, så vi er mest sannsynlig fakt uansett. Skal sies. 95% av dem som sitter bak kamera og skjer på... Ola Solbakken, Olaus Skarsheim, de har alltid knullet hardt for Mjellus, og de har pisset hele jævla veien. Ja, det tror jeg. Ingenting av det samme. Det er fotballspillere, da, trønder, da. Det er en trønder som skårer for Norge. Jeg må bare si, tenk så mye vi utviklet for oss på ett år, Oskar. Nå sitter vi og sier at vi snakker om Riz er cringe. Men for et år siden så satt vi og snakket om... Det er jo bare en måned siden dere kødde med tafsing og ta på jenter på klubben. Men det er jo fortsatt lettest, da. Men da var det jo veldig åpenbart, ja, da. Jo, jeg bare kødde. Det var jo for ett år siden hadde jeg dame, og jeg var sånn... Er det ett år siden? Ja, da hadde jeg slo opp i... Eller vi slo opp i november. Var det du eller hun som slo opp? Jeg satt, da. Vi ble enige om det. Egentlig veldig enige om det. Det er vel, da, sagt. Men jeg tror mange som lurer på hvordan det er skitt mye kommentarer på det, ass. Hva da? Om hvordan aksjonen takler jeg legger av her. Jeg synes det er synd på det, fordi jeg legger jo ut på Instagram og TikTok, og det måte, blir jo spredt mye, så man på en måte er vanskelig å unngå å se det. Og hvertfall når det er på forsida VG og shit, da, så er det liksom det er overalt. Så jeg blir jo mata. Jeg har litt sympati for det, ass, men jeg tror det går bra med. Ja. Akkurat det driter vi. Over til neste tema. Corona! Ja. Neste spørsmål. Nå skal Gjelle stille oss litt spørsmål. Å, fy faen, det blir fett, ass. Om den så skal vi... Ellie! Ja, fordi jeg snakket med Fatter om helikopter, og snakket med Palmesus om landingsplass. Palmesus er jo på en egen øy, og det... Halvøy. Halvøy, da. Halvøy, ja. Ja. Nei, men ikke.
Nei, men halvøy. Ok, nei, men nice. Kan ikke du bli lærer da, din jævla fucking spetanet? Men du, da har du vært på Stranger, det er faen ikke en øy i hvert fall. Nei, det er tre fjerdedeler av en øy. Det er faktisk ikke, det er en bru som går om deg. Men da har du vært på Palma, det er jo ikke en øy. Ok, men kan ikke du finne en pikk og suge mens jeg forteller resten av historien min? Fordi det som er greia da, på den der trekvartsøya, så er det i hvert fall mulighet til å lande helikopter. Og jeg og min far, over tre eller bare syv flasker vin, lekte med tanken om å fly ned og lande på Palmesus. Og utanfor jeg... Palmesus. Hæ? Utanfor Palmesus. Ja, jeg joiner det. Rett utenfor. Ja, vi skal gjøre det. Ja. Så den fredagen i Palmesus, så skal vi først fly fra Oslo, så skal Snorre ha livepod på Riktegården i Langesund. Med Staysman. Med Staysman. Endelig. Og så... Jeg digger Staysman. Ja, han er jævlig fedt, han. Ja, han er hyggelig. Det er fedt, ja. Og det er, det er lettis. Oh, ja. Han har syke historier. Ja, om han. Han er syk, Eva, ass. Like han har levd det livet vi lever nå. Han er syk, Eva, ass. Han er like syk som han er syk, ass. Han har sikkert flere... Nei, Erik. Respekterer Staysman. Ok, respekterer Staysman. Ballongman, det du hører på, Oscar, da. Ja, han har flere lausunger enn vi kan telle, så... Uansett. Så vi flyr til Langesund, Riktegården. Ha livepod. Så det er 10 minutter fra på en måte, Riktegården vi lander, da. Gåavstand. Så vi går tilbake. Så flyr vi ned til Palmesus. Så er det skyvedør i helikopteret. Så jeg setter meg ned på landingsplattformen. Og så spekker vi helikopteret med sandbokser. Ja. Har dere hørt Fortunate Son? Den de spiller i hver krigsfilm. Så jeg skal, når jeg kommer inn over Palmesus, så hører du bare i distansen sånn... Da kommer helikopteret. Og så er det sånn... Ja, sitter med sigaren i baris. På landings, på en måte, den der... Du dumper sigaren i takt med helikopter. Ja. Patter. Skal faen meg ha MG med løskudd, da. Og så hører du bare sånn, når helikopteret nærmer seg, så er det sånn, hva faen er det som skjer der? Det er en dude i baris som røyker sigar med feitebriller. Og så hører du bare sånn, good morning, Vietnam! Den kommer bare. Så kommer vi bare... Liggende i fuckings 45 grader over festivalen her. Hva er det krittkvite kallen som er oppe i helikopteren? Ja, hvem er den krittkvite, muskuløse duden? Og så har vi 12-7 med rødfis. Bæ, vi ser fingeren og drikker, og ja, og så lander vi der. Ok, Oskar, bare... hvem gleder deg til å se på Palmesus da, spille? Nei, men også lander vi på en rød løper. Det er ingen, eller? Dere som kjenner på den? Men vi lander på en rød løper, og der står de med superkopp. Rockboy spiller. Jeg vet ikke om Rockboy spiller, men vi spiller ikke på Palmesus. Rockboy spiller på. Dere må komme Stabern, da. Men dere er det eneste fete, liksom, som gjelder. Deg og Bålin. Det er det eneste som finnes, ja. Sjukt, du er en del av Bålin, fordi du har ett vers. Du er en del av Bålin, fordi... Jeg trengte bare ett vers. Du sier seks ord, og så er det sånn... Men vi spiller. Bålin spiller, og du prater litt. Nei, jeg vil ikke si at vi spiller. Det er Bålin som spiller. Jeg er bare sånn der for å snappe. Men Bålin kan ikke spille på Hovedshus. Ja, da. Det er et bra vers. Det er det. Ja, du slet litt med å rappe det også, Skar. Ja, jeg gjorde det. Ja, men det er et bra vers. Det er jo, jeg synes det er faktisk jævlig bra skrevet, for da skriver du selv. Men du skrev det tidligere, eller? Var ikke det da? Jeg skrev det mens jeg gikk på sånn andre videregående, og mens jeg jobbet på Mac'en. I hvert fall den Big Macs og Big Racks lagde jeg mens jeg tjente 112 kroner på McDonald's. Mens nå tjener 112k i måneden. Mer. Det er akkurat, da! Nei, det er mer. Vi penger har på konto. Nei, men det er ikke der, da. Det er mer. Kanskje litt mer, ja. Det er jo mer enn tjener det i uka, jo. Men det som er funny, det er at Frosta brygger opp ned i sommer, da. Brygge. Kan vi komme? Jeg skal komme. Ja, ja. Vi skal spille en kjessen her, også. Vi har åpnet restauranten i juli. Ja, vi er kommet. Hva da? Fortell. Ja, vi skal åpne Trøndags beste, altså største fiskerestaurant i... Gjennom tidene. Og det ligger helt nærmere sjøen. I Norge eller internasjonalt? I Norge. Norge. Helt nærmere sjøen. Det er 3 etasjer. Første etasje, fiskerestaurant. Halv pris hvis du bruker Henke 50 i baren. Da er det en egen, ikke rett, men hva heter det på drikkemenyen? Forrett. Egen drink. Egen, en sånn du kan kjøpe da. Og hvis du kjøper 100 vodka Red Bull, så får du halv pris. For det er weekend spesial. Hvor mye koster det da hvis det er halv pris? Da er det 7000. Ja, da kjøper vi det. Og så hvis du går på taket, så har du... 7000 for 100 VR, det er jo fett bra. Ja, ja, det er halv pris. Ja. Og så har du 3. etasje som er 400 kvadrat med takterrasse, med bar og hele pakka. Vi tar privat for det, fra Oslo til Trondheim, så skal vi ha en kava-søndag i Trondheim, for det har dere aldri vært med på. For det er 100 ganger bedre enn det i Oslo. Ja, ja, ja. Da er vi kava-søndag, og så drar vi på Frosta Brygge etterpå. Ja, ja, ja. Og da, når vi skal på Frosta Brygge,
Så kjører vi hvem sin båt fra og vi har kjøpt T-Frosta. Nei, hvis jeg ikke kjører den der støgge båten din. Nei. Jo. Har det skjedd, eller? Den ramler sammen. Det eneste sammen. Jeg har hørt i hele år er den der båten. Ja, du kan jo hive en palme trevarsk ut på sjøen. Og er, det større, en, er det større enn fyrstikk? Jeg kjøper en sånn her oppblåsbar robot og ror ut. Ja. Kall, si at den er 50 fot, så det er ikke sånn, vet du. Nei, jeg joiner båten. Men det som er greia, vi har kjøpt to ribba, så vi skal komme og hente dere. Nei! Men det er ganske fett, Lell, da. 45 meter lang. Nei, fot ikke. Nei. 45 meter lang, da, med Bezos, da. Det er 12 meter, da. 13. Men det er langt nok, det, ass. Ja, men det er faen ikke 45! Nei, det er noen kilos. Jeg har hørt mange menn si det opp igjennom. Det er langt nok det, ass. Du føler deg en rekke av mange... Vet du at bare småle damer i fot? Hæ? Bare småle damer i fot. For da høres de selv. Han måler de kalorier. Han måler med kilo hjul, jeg. Bare i sesong. Oi faen, det var 123 000 kilo. Hvor mange kilo er en kalorier? Nei, hvor mange kalorier er en kilo, ja? 20 000 kalorier. Så du sier til en dame sånn, ja, du er 45 000 kalorier, sier du det? Du er 45 000 kalorier. Nei, en dame er sånn 2 millioner kalorier. Nei, det var lite. Ja, for hvis du har 50 kilo, er jo da... Altså, hvis du er 350 000 kalorier, så er jeg jo... 100 kilo. Da er 100 kilo. Altså, 350, så er jeg 50. Legger seg på 50 000 kalorier, så... Bare spuler ikke med bingene, han får blåmerska på lårene når han puler i dag, ass. Kanskje det blir ikke helt sånn at han har preferanse for 40-42 her nå, fordi han fyren fikk jo virkelig kjørt seg. Hvem da? 40. Nei, det var han som sa sånn her... 40, hva da? Hva synes du damer skal være? 40-42? Så sa han sånn her... 40-42, hva da? Kilo. Nei, vi er jo 50. For en dame? Ja. Da er vi jo faen meg 15 år gammel, hvis hun var 40 kilo. Ja, ja. Men fyren har jo åpenbart ikke noen spekter på hvor mye en kilo er for noe. Det som er lettest at med videoen der, av alle som kom verst ut av den videoen med de guttene som sa 40-42 kilo, det er Baris. Ja. Han reakta på den videoen, han perma mamma. Han reakta på den videoen, det var en som sa sånn her. Han perma mamma. Nei, jeg synes under 60 får ikke noe nuss, eller noe sånt, sa han. Ja. Jeg var sånn her. Og så ble det masse videoer da, som bare reakta på han, og bare sammenlignet med et sånt stygt bilde og sånn. Og alle bare sa sånn, ha, du er så jævlig støgg. Men det er så lettest fordi... Det er en random på gata som vil stille et spørsmål. Er det han med 69-lua? Det er en preferanse på alle mobben for utseende. Er det han med 69-lua? Det var et intervju hvor en fyr ble stilt random spørsmål. Og så hadde han en preferanse, og så laget det jævlig mye mobbegreier om han. Han hadde ikke en preferanse, han skulle gjøre det på huet vårt skyld. Ja, og det er sånn her. Og så lager jeg en video der jeg sier sånn her. Det er sånn som er unødvendig at jeg mobber han på hvordan han ser ut. I hvert fall noe er det triggered, fordi han har en preferanse. Han som sa 40-42, han veier kanskje 45. Ja, det er Davids range. Ja. Han veier kanskje samme som David. Jeg forstår ikke, jeg veier... Det som er litt gøy med de gutta, de er så unge at når de tar ned en snus, så går de opp i vekt 1%. I kroppsvekt. Se på han ved siden her da, ikke meg. Hva faen, hvorfor går sola ned så tidlig i Italia? Fordi vi er lenger sør enn i Norge. Hva faen betyr det? Han kan ikke bare kappe treene, da. Ved ekvator så går sola rett ned. I Norge så går den sånn. Tror du ikke jeg gjorde det rundt? Det er sånne små ting som det snorrer jeg vet, men ingenting annet. Tror du ikke vi har vært på månen? Ja, men ekvatore på sporet. Ja. Tror du ikke vi har vært på månen? Oskar, har du gjort en jente gravid eller noe? For i siste har du hatt jævlig dad jokes. I Norge har vi lyst til. Det var det mest dad jokeset som finnes. Jeg har jo hatt mine eventyr i det siste, og det har resultert i ting og tang. Men... Hva tror jeg på sporet? Det er hullet hos meg, ass. Nei, jeg... Oskar, plutselig er det noen som banker på døra hos Oskar når han blir eldre. Du må ikke la myggen spise deg. Nei, men det er faktisk sant, ass. Det er ikke ofte jeg hører på sånne ting som på en måte... Vet ikke, kanskje sånn Disney Channel, og jeg følte ikke jeg hadde så mye ut av det som, i barndommen, med sånne 1-2-3-spill, og, men faktisk, Mojafas BMW, er det ikke det heter? Mojafas BMW. Alex, du bare kom inn i Mojafas BMW. Har du noe dong, eller så blir det ikke noe. Det er faktisk... Alex, du bare kom inn i Toyota til Magdi. Det er en annen episode som du har tatt meg fra barndommen, ass. For det er han har snoppet, han husker å bli med en Mojafas BMW. Men det med, altså sånn, det at de emphasiser dong, det er... Nei, gummi.
Voilà, boya. Det faktisk bra, altså. Skåre blondine. Du seriøst på dungen, altså. Men ok, sånn fra spøk til spalvår. Til spermvår. Se, det dad jokes. Hvor mange dad jokes er det? Vent da. Hvor mange... Ja, du 19 år da, herregud. Ja, du jo snart... Alt virker som dad jokes. Nei. Du sa, hva da, er det nettopp du sa? Hvis ikke det er en sånn, kukken er lang. Ja, da er det dad joke, liksom. Du sa, sperm jarme. Det var fin. En lite ordspill. Men, ja. Hvor mange skal man ha vært på månen? Hvor mange? Baris. Seks. Ja, første gangen jeg møtte Baris, så sa han, første Baris sa til meg da jeg møtte han var, tror du noen har vært på månen? Og så sa jeg, åpenbart, 1969, 70, 72. Åpenbart er det. Og så Baris spørte, nei, søk opp, så måtte jeg sitte og se på Lance Armstrong, sitte og tok på en bibelbok. Nei, og... det er bare en av grønene. Nei, er du kort? Han mener ikke at folk har vært på månen. Ok, la oss høre han da. La oss høre han. Jeg tror ikke på at Neil Armstrong er på månen, men han tenker at Bitcoin skal to the moon, liksom. Ja, Bitcoin er det eneste som har vært på månen. Det er ingen som har vært på månen, for Bitcoin er det første som skal være på månen. Jeg stiller en del skeptisk til det, og det er for at det er i USAs interesse å si at man har vært der, selv om man ikke har vært der. Altså Lance, jeg mente Neil. Eneste greit er at det har vært veldig mange som har nylig vært der, og... Det er veldig vanskelig at en så stor løgn skulle kunne komme unna med det, foruten at noen har liket det. Det er seks personer som har vært på månen. Ja. Det er ikke veldig mange. Hvor mange ferder var det? Det vet jeg ikke, men det var to som var på månen den første, og så var det en som... Det var 69, 70, 72. Har du skjedd? Jeg skrap haugen jeg var opp med. Sånn seriøst. Siste gangen jeg var på månen, det er 72. Vi fem kunne jeg mekka det med alle minusforien, og det smeg kjøleskapet der. Ja, vi faen ikke klart. Det, dumme, ikke, altså, er du dum i huet, bare fordi du ser hvordan man ser på utsiden? Altså, det er jo bare hvis det handler ikke om hvordan det er på utsiden, det handler om hvordan det er på innsiden. Ja. Nei, men dude, ok. Det er jo som å se en bil. Og så er det sånn her, hvorfor har ingen vært her på 60 år da? Hvorfor skal du være der? Nei, det er det som er argumentet. 60. Det er ikke noe vits å dra ut. 60. 50. Hey, Baris. Et klask i bakhudet ditt, så hadde jeg vært på månen. Det var ikke noe vits. Det er ikke verre. Bare hvis du tror dere kan springe til måneden. Nå kjente han. Men hva er grunnen til at du tror det er fake? Hvorfor? Hva, er det bare for å tenke at det er fake? Nei, det er bare for... Jo, det er sånn som... La meg høre, jeg vil høre faktisk. Det virker svært usannsynlig for meg nå å dra dit. Hvorfor? Ikke tilbake på 60 år. Og 50. Det er det. 50 år, det er ikke 60. Ok, men hvorfor skal man fake? Hvorfor skal det være? Bevisene imot og sånn der, ok? Hvis du har et mega-fate teleskop, skal vi zoome inn og se. Du skal jo se roversen og sånt der oppe her. Jeg har ikke sett det selv, og jeg tviler på alt da. Jeg tviler på alt jeg hører, alt jeg ser. Skeptisk til alt som er. Og... Tror du Oskar syklet av Oslo-Bergen? Eller vet du hva det er fake? Du tror jorda er flatt. Det har jeg verifisert på en gang. Nei, jeg har ikke fått verifisert om jorda og... En middag med Chartersveien, så nekta han å tro på at folk har vært på månen. Det er NASA-futtelsjå, der han driver å spinne, og det er bare passivt, og... Nei, jeg er skeptisk. 9-11, da. Det er bullshit, da. Inside job. Det tror jeg. Nei! Jo. Det er ikke... Ok, forklar. 9-11, fuckings. Fuckings. Terroristangrep? Ja! 110%? Det som blodet planlagt, ja. Planlagt, ja? Fra en terrorist? Nei! Det er større sjanse at 9-11 var inside job. Okay. Osama bin Laden. En bygge som står ved siden av, som er raset på en sånn. Som at jeg plantet eksplosiv, og jeg har vært ledd opp gjennom hele bygget. Har det skjedd en vanlig eksplosjon før? Det er et fly som sprenges! Ja, og på en levebygge da, bygget ved siden av da. Det er Twin Towers da. Begge flyene ble klasket med et fly. Det gjør ikke. Det går ikke an når det er en vanlig eksplosjon. Ja, de var jo eksplosiva i flyet. Var ikke? Det var et jævla sjukt angrep på USA og NATO, og det er derfor vi gikk til krig. Dude, sorry ass. Hat meg så mye vil for det å si at det er en... Det er jo lønnsomt for USA å gå i krig. Men man må ha en grunn! Du sa hun helt inn, Laden. Man må ha en grunn til å dra det over i Irak og bare plyndre alle ordene. Sånn dere vet ikke hvem som er bror. For å starte en krig, selvfølgelig må man ha en grunn for å få engage her, den skitten der. Oi! Det kom noen flyer inn i byggene våre, som vi egentlig skulle rive uansett.
Så da revner vi med mennesker. Så dere vet ikke om broren til Osama bin Laden? Hvor var det i Aladen? I Alabin Laden. Men har du hørt om lillesøstra? Sjokoladen? Da skulle du overraskende stille når vi snakker om teorier. Har du noen teorier? At hun ikke var null. Jeg har en teori om at du egentlig er jomfru. Ja, men bare er god på å prate til gutta. Til gutta, ok. Snakker jeg mye til gutta og jenter? Nå er Baris pist her, jeg merker det. Jeg er litt sånn følsom på energi. Jeg merker det blir litt sånn... Energi her. Nei, jeg er pist. Men jeg bare blir veldig... Engasjert. Investert. Det er jo... Jeg har investert i den samtalen med rundt... Det er jo viktig at noen sier det, da. Hvorfor ja, skal noen prate om morgenen? Du har Kari Jakkesson, du har Chartersven, du har Baris Brevik. Du må ha den som stanger imot. Men har du Kari T-skjorte sånn? Altså sånn, hun prater mye shit, ass. Det er ikke at jeg prøver. Har du noen flere teorier? Jeg tror hun der som spiser sveler, hun blonde skiløperen, som tok sånn steroider. Johaug. Jeg tror hun dopa seg, ass. Det tror jeg også. Gjorde hun det? Ja, ja. Tok ikke hun bare lypsyl eller noe? Nei, hun tok... Dude. Du er en profflege som har betalt 3 milliarder i året. For å liksom sørge for at du gjør alt riktig. Så da gir ikke du på den lypse med doping, da. Tror du han gir lypsyl, da? Han gjør jo ikke det. Hun tar jo hestedop i ræva, sikkert. Det er en grunn, hvorfor bare så herpes også? Ja, men det som å si, det som å diskutere om bodybuilder er nett eller ikke, da. Jeg vil riffle. Du vet, beste trikset er sånn. Hvis du er til noen nettig, så spør du, er du nettig? Og de bare, nei. Eller tar du større under? Og bare, nei, jeg er nettig. Og bare, ja. Ja, du ser nettig ut, skjønner du. Så... Ja, da skjer vi om det blir for mange eller ikke. Bare vi kan spørre om, er du fattig, vet du? Ja, det tror jeg på. Du ser nettig ut. Det er greit. Og da blir det sånn... Jeg ser det på, da. Oskar begynner å kikke, eller? Nei, jeg begynner å bli sånn... Men er det rolig bedugget? Angående det med nettig og not. Ja. Dem som ikke er nettig, og er bare faen så fitt. Dem er 100 ganger dedikert, som alle andre uansett. Så det er ikke sånn... Ikke hvis du diskuterer det. Som Petter Stordalen. For det der, ok, om man røyder eller ikke, 10.000 ganger dedikert, spiser så mye mer klint, lever en så mye mer renere livsstil, trener så mye mer, samme faen med nettet eller ikke. Men det er for at de sier til folk at de er nettig, og så ser folk opp til dem og tror at det er mulig å få det til. Folk driter. Og så er de i bolig til huet og helvete. Ja, samme som at folk tror det går an å fly til månen. Det er akkurat sånn der, de som er sånn der, de du heter på fett... Fat bitches? Nei, hva heter det? Skinny bitches. Fat toast? Nei, hva kaller du dem? Ja. Hva da? Feite damer. Feite damer, ja. Kaller du inn, kaller du ut damer? Ja. Kaller du inn damer, kaller du det. Men det er ikke noe galt med å være overvektig. Men man burde oppføre alle til å være normalvektig, for du får en bedre livsstil av det. Og du får en bedre livskvalitet. Enda mer spørsmål? Samme de som er bola. De burde inn... Enda mer spørsmål? Altså, de er bola. Ja, det er helt enig. Gjelle har noen. Gjelle! Han er sikkert tilbake snart. Ok, nå snakker vi på podden her uten Gjølle som noterer det som blir kruppet. Så nå skyter vi med skarp der, altså, gutter. Nå skyter vi. Ja, vi må borte fra temaet her, altså. Har det vært en fin dag, eller? Jeg synes egentlig det har vært en fin dag. Vi våkna ganske tidlig alle sammen. Men jeg og Gjølle tok en løpetur fra klokka 10. Men David, hvilken dialekt er det? Oskar. Det er Oskar, stakkars. Oskar, jeg og Gjølle tok en løpetur klokka 9. Hva skulle du si, Oskar? Ja, bare, men David har vært tidligere enn oss. Gjør den inni meg, da. Er det kødd, eller? Jeg vakna, men er det fucking kødd, eller? Står at du tøler, men la det bare løpe som faen det tog til meg, da. Faen, det er mye, ass. Rett inn på strava. Jeg har ikke noe i mange, ass. Du kan blande over hjulpet her, ass. Nå har vi mango. Bare sitte og slange hele godt. Nei, han er sint at du vaksner. Du sikler når du prater. Nei, men... Jeg lærer på plass, da. Jeg håper ikke jeg får så mye hets for dere teoriene, ass. Nei, det er jo... Selv om teorien kan, for noen eller for mange er dum, så er det fint at noen har teorier. Selv om det er sånn, fy faen, oss tror du på at jorda er flat, men det er jo fint at noen tenker noe nytt. Jeg tror ikke jorda er flat, men David, det er ikke mine teorier. Nei, jeg sier jo ikke det. Jeg bare spekulerer rundt dem. Jo, og det er fint. Selv om det kan være dumt, så er det veldig fint. Fordi det er nice å ha
bare nye meninger da. Det er, så hadde vi aldri tro på noe. Skepsis rundt alt, og man må kunne diskutere alle temaene. Det samme sa David rundt folk som stemmer rødt. Jeg sa, de som stemmer rødt, de har misforstått så jævlig mye. De som stemmer rødt, de har misforstått sånn shitloads, liksom. Hva er David, altså, hva er det du sier det? Jeg sa det til David i bilen her om dagen. Og jeg bare sånn, i går, ja. Her om dagen. Jeg bare, du, se for deg å bo i Norge, som etter veldig mange parametre er verdens beste land å bo i. Ja. Og så stemmer du rødt, som vil ha en revolusjon. Det tror jeg. De vil snu alt på hodet, de vil gjøre om på hvordan alt blir styrt. De vil egentlig avskaffe demokrati, nesten så å si. Altså, de vil ha kommunisme. Men og de, da er det sånn, da misforstår du mye, ass. De som stemmer rødt, tenker sånn her, ok, vi stemmer for likhet. Og det betyr at vi kommer til å få halvparten så mye som milliardærene. Vi kommer til å ha det drit nice. Det som er fremlig, nei, det er bare at alle får det blodig revet. Alle får det, og det som er greit, de må få inn samme innkomme som de hadde i fjor. Når alle flotter noen, så må de fortsatt ha inn samme innkomme, og da må få meg skattesatsen opp. Så det er en vanlig mann i gata, og plutselig peier 50% skatten. Så de som stemmer rødt må betale enda mer. De må jo faen meg... Oskar, hvor mye mer millioner tror du AS-et ditt hadde tenkt for at du skulle flytte til Schweiz? Eller skatteparadis? Det er nok allerede. Par 100% til... Nei, ja, dere blir nok flyttet. Det er nok allerede. Hadde du flyttet? Du er ikke avhengig av noen norske kunder. Det er dårlig. Det er jo sånn, hvis du hadde flyttet, så hadde du fått negativ sånn PR i media, men om du bryr deg om det, på en måte. Nei, det hadde jeg ikke bryr meg om, ass. Men hadde du hvor mye mer tror du til du hadde flyttet? Jeg har ikke tenkt tanken, ass. Men vet ikke, jeg vil prøve å gå for 20 år, da. 20 i... Fortsatt på omsetning og... Det du har i kapital, da. 20 år, yes. Du får jo ikke, du flytter ikke Schweiz på for å, det var omsetning. Nei. Ja, det sitter det med, ja. Ja. Men da på en måte hadde vi kanskje utgiftsført mindre og tatt utbyttet mer. Ja. Så men, da er det sånn, hvordan vi hadde gjort det da, men... Ok, 20 i år. Det er en sunn sånn økonomi innad da, egentlig. Ja. Og skal 20 i år, og la oss si 40-50 neste år. Du, det hører... Det er sykt. Jeg vet. Det går ikke av. Du har ikke konsept om tall. Det er sånn... Nei, men... Nei, vi klarte 20%. Nei, nå... Da sier vi klarer 150 i morgen, da. Ja, ja. Oskar, du forstår at jeg mener bare sånn... For å flytte til Schweiz, da. Ja. Jeg mener ikke at du kommer til å få 50 millioner i neste år. Jo, plutselig har du den energidrikken som klikker. Ja. Ja, men la oss si du får 50 millioner, da. I omsetning. Ja. Det er forskjell. På det og bygningen. Ja, men mener du 20 millioner? Du mener ikke 20 millioner i omsetning, det gjør du ikke. Jo. Han tjener 20 millioner, nei. Nei. Sitter ikke igjen med 20 millioner på bok, liksom. Nei, men det er jo det jeg mener, da. Men... Du kan sikkert ikke si hvor mye du tjener, det. Det står jo for... Jeg tar lite ut av skjølet, jeg tar... Ja, jeg tenkte bare kapital i selskapet. Det står jo på proff og hele pakka. Hva er det der, eller? Jeg har ikke peil. 40%. Hoho! Det er jo feit. Fucking shit! Og så hva var det ansatt for i fjor, eller? 6 mil i fjor. Ja, så hvis det er 6 og 20 i år, så er det en ganske bra vekst, da. Ja, da. Ja, det er som hvis du bader i boblebadet, så er forskjellig fra økningen fra 35 til 37 grader, fra 37 til 38. Overgangen fra 37 til 38 er høyere enn 35 til 36. Jeg tror Henrik flytter til Schweiz snart, det. Ja, ja. Hvis det er for purt Arbeiderpartiet, jeg blir gjennomt, så er det skjedd om meg i Norges land. 10 år! Oskar, hva er målet til 30, da? Schweiz er ost. Jeg har lyst til å, hvis jeg kan, jeg tror hvis man spiller kortet riktig, jobber jævlig mye, og som sagt har litt kanskje flaks på veien, milliard. En milliard i? Altså... Formue da. Men husk at, men hva tenker du, dere om milliard? For det greia at selskapet må kjøre to da, for dere er 50-50. Ja, da har du at selskapet, ja, hvis det omsetter for en milliard, så er det jo verdt 3 milliarder da. Spørs jo bransjen, da. Et regnskapsselskap er jo verdt det du omsetter. På en måte. Jo, det er sant, da. Husk at hvis du nå... Nei, men hvis Oskar kapper tunga, så er ikke den verdt en drit, da. Oskar er verdt 0 kroner hvis den kapper tunga. Finn! Nei, det er jo ikke! Ikke verdt en kron, skal... Tegnspråk! Kjesten med tegnspråk! Ja. Det er jo sånn, det er jo ferskvare. Ja, det er sant, da. Men så, nei, kanskje omsetter for en milliard, da. Det har vært det målet. Hvor gammel er du nå? 29? Da skal du begynne med noe sykegreier, da.
Da må man ha produkt. Her skjer det relativt sannsynlig. Ja, det er jo at det starter. Hvor gammel er du? 25. 25? 5 år? Ja, altså. Jeg tror det er relativt sannsynlig på husk. Det er bålse, da. Baris, ja, mener jeg, da. Baris vil bli rikere enn Henrik. Ja, ja. Hva synes du om det, Henrik? Det går ut, ja. Så det er jo å legge fra seg. Nei, jeg tror jeg kommer til å ta igjen, jo. Ja, så tar jeg deg når pappa dør igjen, da. Jeg skal bli bedre på sånn, trygg. Nei, men jeg tenker sånn da Pepsi totalt. Ok. Tenk å ta igjen, da. Ja, da skal vi kjøre hagla i, rett i kjeften begge doene, da. Ja, sniper begge. Det er hyring hit, mens. Hva med deg, David? Jeg... Det er David som er Loki mest imponerende, for han har vært 18-19 år. Får du målet ditt, da, David? Jeg tror jeg kommer til å være skuffet av meg selv hvis jeg er sånn 25 og ikke prøver å gå internasjonalt. Da tror jeg kommer til å være skuffet. Så jeg har ikke så veldig mye pengemål på en måte. Egentlig, ikke enda i hvert fall. Jeg kommer til å få det, det vet jeg. Det er bra. Jeg har jo på en måte hatt... få den... Eller sånn, ha 1 million liggende så fort som mulig på en måte. Jeg synes det er ganske fett hvis jeg klarer det. Jeg har regnet ut, da håper jeg klarer det i august. Altså denne sommeren. Ha det på konto. Ja. Første gang vi snakket sammen på podden, da snakket du om å gå internasjonalt. Ja, jeg har skikkelig. For jeg vet at hvis jeg hadde lagt ut alle de TikTokene jeg la ut i fjor, bare på engelsk, så vet jeg at... Hvorfor gjør du det da? Jeg tør ikke, for det er sånn... Men faen, det er jo en del av Norge, bare gjør det. Ja, men tenk på det da. Ok, jeg går internasjonalt nå, da legger jeg fra meg en... Nei. Hør. Nei, du har alt fortsatt. Ja, kan jeg få snakke? Ja. Faen, altså. Hvis jeg flytter til USA nå og satser internasjonalt, så legger jeg jo frem alle jobbene jeg har i Norge. For jeg kan ikke, jeg gir ikke å fly frem og tilbake og gjøre konferansier, konsert, TV. Men har du jævlig mye jobber i Norge egentlig? Denne sommeren er jeg ganske busy sammen, ja. Men ellers har jeg jo vært 8 måneder nå hvor jeg bare har vært alene, bare tenkt hva jeg skal gjøre. Hva er det du jobber i Norge da, nå for tiden? Jeg har 6 konferansierjobber denne sommeren, konserter, så er jo Snapchat hovedjobben min nå, som jeg er mest gira på. Og det vil jeg bare, på en måte, jeg vil ikke flytte og, jeg vil bare reise og snappe, egentlig. Tror du at du mister norsk publikum? Men du, Oskar, ikke i bassenget. Nei, men... Vi er dritt etter at det pisser i bassenget, altså. Men David, hvis du flytter til utlandet og snapper, tror du at du mister norsk publikum da, eller tror du du får enda mer norske folk som følger deg, for at det er jævlig kult å se en nordmann i utlandet? Jo, jeg tror jeg får flere, men det er bare den der, det er noe rart med å flytte til USA når man er 20, men, nettopp blitt, altså 19-20. Men du, fordi du begynner å legge ut litt engelsk content, så flytter du ikke til USA. Nei. Altså, du kan jo begynne å legge ut litt utenlandske TikToks mens du jobber som du gjør, og så hvis du har en viral TikTok-idé da, så legger hun ut på engelsk på en bruker, og norsk på en annen bruker. Det er jo ikke verre. Men som du sa da, siden første gang vi møttes, så snakket jeg om internasjonalt, og jeg har jo helt siden det, jeg har en notatliste på mobilen med internasjonale ideer. Så, og eneste måte, altså hvis jeg flytter til USA, så må jeg kjøpe amerikansk SIM-kort, og så bare poste jeg de videoene da. Så, det er ikke det, men det fungerer med SIM-kort, og uansett hva jeg gjør. Bare post! Det fungerer med SIM-kort, og det er altså. Jeg venter til jeg føler tiden. Det var lettest, altså, da Baris flyttet til Dubai, og så... Nei, men det er London. Så han uenig, og gikk inn på brukeren sin på norsk, og så var hele algoritmen meg fucka. Så kom det bare norsk inn, så satt han og snakket på engelsk, og alle kommentarene var på norsk. Ja, men det var sånn, jeg tok ett sekk, og så var jeg sånn her... Jeg gikk fra sånn 500 engelske followers, så jeg sa, jeg begynner å jobbe i UK her nå. Det husker jeg var... Og så boom! 15.000 engelske... 15.000 jeg begynte å si sånn... Det husker jeg var rett før du var på podden med meg og Oskar for første gang. Og jeg, Oskar, jeg hadde gjort litt research på deg, og jeg bare, Oskar, sjekk her da. Engelsk bruker. Og så, det som var greit, han skulle kjøre akkurat somme, så jeg bare, yeah, you have calories in, you have calories out. Nei, det har aldri sagt, det var kun krypto. Buy crypto now. Du sa, buy crypto now. Det er brent såpass i hodet mitt, altså. Men Oskar, har du noen forventninger for meg da? Eller hva tenker du? Siden du spurte. 1 mil er ganske nice, er det ikke? Jo, men jeg vil ikke ha... Nå satt du delmål da. Men jeg vil ikke tenke sånn, hvorfor ha 1 mil på konto? Fordi det driter jeg i. Jeg tenker sånn, hvis du har 1 million... Det må ikke work! Nei, men hvis du har 1 million kroner, så kan du spytte inn i mer ting som får deg til å generere mer. Investment! Da kan du ansette en kamera du da, så får du lagt ut flere TikToks, flere snaps, flere...
Det det vi tenker, bare sånn spytte inn. Men jeg er ikke så gira på den, din måte liksom, å ha kjesten, kontoret, YouTube, Snapchat, TikTok, LinkedIn, da, WhatsApp liksom. Jeg er ikke så gira på det. Fronter, e-mail, jeg er bare på LinkedIn da. Jeg er ikke så gira på det. Følg meg på Twitter, by the way, men ja, jeg skjønner det da. Men, nei, men da kan du på en måte bygge opp under det du vil da. Mm. Om det noen som, han der kameradunnen da, som vi hadde med til Kjøben. Ja. Kan han satte hånden på fulltid da? Mm. Eller ha penger til å bare... Men jeg... Eller dra til utlandet selv. Ja. Eller liksom, ok, så bare gjør ting hele tiden som får... Som bygger opp under og booster det. Men jeg tror ikke det min type content, å gjøre ting hele tiden. Jeg tror det passer mer meg å bare være borte og så komme tilbake noen ganger. Ja, men så gjør syke viktige ting når du er borte, kanskje, da. Jeg skjønner ikke, så når du tenker, da, når du tenker på internasjonalt innhold, så tenker du internasjonalt innhold med å produsere i USA? Eller tenker du at du skal snakke engelsk? Nei, jeg gjør det jeg har gjort i Norge bare på engelsk, for jeg tror folk i... Hæ? Ja, men jeg har lyst til å leve litt den amerikanske livsstilen, for den annerledes i Norge, på en måte. Tenk å gni skuldre med Kygo. Du må jo bygge opp en sånn karakter, da. Nå vet du vel i Norge at du er sånn, skal være sånn halvvis tilbakestående og gjøre det. Skal vi snakke på engelsk, og så er det sånn retard, da tror jeg folk bare, åja, det er fuckings... Sitt med en bamse, eller... Pokemon-legenden bare på engelsk, da. David Mankel, hva faen? Det er ingen som skjønner at du sitter direkt kul i USA, og... Du har inside jokes med Norge, ja. Da. Jo, det er jo, det er jo... Du gjør jo inside jokes. Jeg vet... Jeg er jo ikke redd... Altså, jeg vet jo at hvis jeg flytter til USA, så kommer jeg til å finne på noe nytt. Jeg kan tenke det, da. Men sånn, Oscar, tenker ikke du sånn... Hvis du hadde flyttet til USA, og gjort det du har gjort i Norge, så hadde du fått... Du hadde ikke blitt største i USA, men du hadde fått 1 million følgere, liksom 2 millioner. Det er mer enn 500 000. Oscar blir en liten bars i forhold til Mr. Beast og... Jo, og jeg sier ikke at han skal få 100 millioner subs, men han... Du må tenke da, hvis du klarer å få 500 000 følgere på TikTok i Norge, av 5,5 millioner mennesker i Norge. Det er for den er størst. Er hvis han ikke flytter til USA, så er den størst. Nei, men han er... Nei, men det er Loki, derfor Oscar mener han det endrer litt da. Nei, men det jeg sier da er at han får ikke 100 millioner subs, men han får kanskje 2 millioner subs, eller 1 million subs. Ja. Men du, dem i USA suger jo, og dem lager ikke rappet content. Man, det er sånn hvis du tar dans på hodet sin. Jeg vil heller være ærlig. Størst i Norge, ja. Og jeg, det er et mål om det å være størst i Norge innen jeg er 30, faktisk. Det, altså sånn, go! Det er jo allerede, da. Nei, men sånn, go! Hvem er det som er større enn jeg i Norge, da? Nei, men go! Herman Flesvig. Sånn, Herman Flesvig, første gang i Kjennelsen Prime, det er go til det største i Norge. Det blir sånn, hvorfor kan ikke Karpe internasjonalt, da? Det gjør det. Han, de har konserter på norsk i utlandet. Nei, men sånn, bare sånn her, for eksempel sånn, om 3 år, da, så er jeg sånn, hvem er størst i Norge? Uten tvil. Liksom, hvis jeg er der, da. Ja, for nå er det sånn, Flesvig, Oscar, Mats Hansen, Foller, Morten Ram. Hvis det bare er uten tvil, da, det er det fedeste. Hvis det er gold, da er det størst i Norge, det vil jeg. Det er jo det. Men du vil ikke bli som Mats Hansen eller Erik Folles, da? Nei, men jeg vil på en måte influence på, eller, men jeg vil være gota, da. Jeg vil være uten tvil. Du vil være clear. Men, clear størst. Litt grunnlaget for at du ikke er gota, for at Flesvig er gota, sånn er jo at jeg tipper han har 50-50, kanskje ikke 50, ja, 60-40 med gutter og jenter, da. Hva har du av? 80-20? Men, altså, veksten da, siste året, ja. Hvis den maintaines, ja. Og fortsetter å spres ut, så blir det jo støkt over et par år. Ja, det er jo ingen som henger med toget. Men det blir støkt, ja. Nei. Men jeg føler at vi har kjedelig samtale enda. Jeg tror Karpe kommer til å være større enn deg uansett. Jeg backer i baris ditt, ass. Snorres valg av sandaler, er det en som lurer på? Snorres valg av sandaler, spør en om. Ja, de har kjøpt jeg jo på en finere shoppe på grensa Charlottenberg i Sverige, heter det. Skjer som om du finner på Pokémon-festival. Sånn seriøst. Du stiller opp på Digimon-competition med den der. Ja, Boris, du har det sinna-riset ditt. Fortell meg at jeg er autist, uten å fortelle meg at jeg er autist. Jeg slo deg sjakk her om dagen. Det har du aldri gjort. Jeg slo begge dere to sjakk. Det gjør du heller ikke. Jo. Nei. Jo. Kan jeg ikke legge en bett på sjakk, eller? Ja, men, ja, fyr opp da. Men Snorre, du ser... Yes, du tar meg aldri men, i bergen i 3-2. Du ser seriøst ut som du er litt sånn sosialt. Ikke helt oppi der. Nei, det er greia. Du får ikke kjøpt noe mye godteri med deg gang der, ass. Helt ærlig, de sandalene her... De sandalene her, de viser bare... Jeg gir litt Loki jævlig faen.
Det er fashion, det er det, det, er det, det, er det, det symboliserer. Jeg bryr meg ikke så jævlig. Det er fashion. Det er det folk liker. Nei, du er bare sånn her. Jeg er mulig. Nei, ikke faen. Så jeg går med meg her, for at de... Må du spørre meg for det fashion? Det her er sandaler som gjør at jeg får lov til å parkere på handicap-parkeringen. Det begynner å bli mørkt, så vi har bare et par minutter igjen. Men hva er planene for morgenen? Det er tirsdag i dag, det er onsdag i morgen. Hva skjer i morgen? Hva skjer i morgen? I morgen er det pizza, steking og bakingskonkurranse. Ja. I morgen kommer det en pizzabaker champion, guttelente, jeg vet ikke helt på der, men uansett en pizzabaker. Vi skal lage pizza, bad boy pizza. Det skal bli rated, og tape pivin der. Og har jeg stelt i stand, og den er ganske så ekstraordinær. For det går utover vinsmaking. Tape premien på den pizzabakingen kommer til å bli legendarisk, og det er noe folk burde glede seg til. Virkelig. Men hva, det blir jævlig fett å se. Og det med dagens konkurranse har ingenting å gjøre med det? Og vi skal også på vinsmaking. Alle gutta skal ha lindresser. Jeg sa, vi er i Italia, så blir det blir next level fucking shit. Ja, det blir så jævlig grått. Det blir så jævlig. Og jeg gleder meg så sykt til å se resultatet av å være pizzasmake i konkurransen. Fordi det er så kort å bli konsekvensen utover dagen for det som taper. Er det helt grusomt det? Er det vinsmaking? Nei, det blir så fett. Jo, er det vinsmaking i morgen? Ja, og pizza. Oi. Så vi starter dagen med pizzasmaking, og så taperen må resten av dagen gå... Jeg skal prøve å gjøre 1000 push-ups i morgen også. Tror du jeg klarer det? Fuck nei. Det, ja. Vi er på tur, altså. Kose oss. Kanskje det er så sent. Vi skal ha pizza Ja, ja, men i tillegg til jobba sammen. Men helt ærlig, la oss bette da. Tror du jeg klarer det, eller ikke? Nei, jeg tror ikke jeg klarer det. Kan du fokusere på faen av beina dine? Ja, hvis du bette, men... Jeg kan jeg velge 500 med alle, da? Ja. 500. Men... 500? Jeg tror jeg klarer det. Men det er det easy, da... What the fuck? Jeg tror jeg klarer det, du trykker det. Don't deal. Det begynner... Ja, alle må være med, eller ingen. Ja, alle er med. 500 spenn, da. Både du klarer, mamma. Jeg tror jeg klarer 1000 push-ups i morgen. Jeg vil ikke at du skal gjøre det. Nei, gjerlig. For det blir dårlig for alt annet. At du skal liksom gå inn for 1000 push-ups der. Hva faen? Uansett, 1000 push-ups på en dag er ikke særlig imponerende. Nei, men det får vel la være gjøre det. Det klarer du ikke. Jo. Uansett, poenget kvelden har synket inn. Det er snart... 1000 push-ups er ikke særlig imponerende. Det blir kort her. Vi snakker bare om det sånn. Vi begynner å bli drita. Tusen takk for at dere så på. Vi kommer til å legge flere podcast-tipper her fra Italia-turen. Ja. Og i morgen blir kaos. Jeg skal hjemme. Bye-bye. Bye-bye. Ciao, ciao. Skal vi drikke litt mer, eller? Nå går vi og bader.